organ og mennesket sitt viktigste arv. Hjernen et organ som må brukes. Og jo mer vi krever av hjernen, jo bedre blir den, og jo lenger fungerer den. Som spesialist I neuropsykologi ved Helgelandssykehuset og stipendiat ved Psykologisk institutt ved Universitetet I Oslo, hjernens funksjon mitt spesialområde. Sammen med fantastisk flinke kollegaer, så har vi I løpet av de siste 20 årene bygd opp og driftet neuropsykologisk avdeling I Mosjøen. Avdelingen tar imot, utreder og behandler barn og ungdom, voksne og eldre fra hele Helgeland, som har skade, sykdom eller utviklingsforstyrrelse som rammer hjernen. Og I løpet av de siste 10 årene så har vi også etablert en forskningsenhet som bidrar med hjerneforskning som publiseres I internasjonale tidsskrift og formidles både I Norge og til et internasjonalt publikum. Blant annet har vi presentert vårt resultat fra vår forskning på konferanse I Chicago. 30 000 deltakere fra hele verden. Så til tross for at vi et av landets minste sykehus, og langt ifra de store universitetssykehusene, så har vi tillatt oss å ha store ambisjoner. Vi jobber hardt, vi samarbeider med og har knyttet til oss noen av landets fremste, men også internasjonale, viktige hjerneforskere, fra Russland, Schweiz og fra USA. Men også lokalt har bedrifter som Helgeland Sparebank og Helgelandskraft og avdelinger I vårt eget sykehus bidratt til at den vitenskapelige kvaliteten på vårt arbeid har vært hevet. Fra bedriftene på Helgeland så fikk vi tilgang på 40 ansatte som over 2 dager deltok som kontrollpersoner I vårt forskning. Men før jeg sier mer om hjerneforskningen I vår avdeling, så vil jeg fortelle dere litt mer om sammenhengen mellom hjernen og hvordan vi tenker, føler og det vi gjør I faget som vi kaller neuropsykologi. Da mitt første barnebarn, Viola, ble født 6. mars, så var hun 4 kilo og 51 centimeter lang. Hjernen hennes får vi ikke målene på når foreldrene ringer fra føden I Sandnessjøen. Men vi vet at hjernen til et nyfødt, fullbårent spedbarn ca. 350 gram. Hjernen det organet I menneskekroppen som minst ferdig utviklet når vi blir født. De fleste nervecellene der. Men ikke alle kommet på rett plass. Og forbindelsene mellom nervecellene I liten grad dannet ved fødsel. Mye modning skal skje de første månedene. Og hjernen til Viola skal utvikles og forandres mye gjennom både barne- og ungdomsårene, inn I voksenlivet og til hun blir en eldre dame. Og vi vet at det hjernen sin modning som bestemmer hvem vi blir. Sånn som det å lære språk, hvordan vi samhandler med andre mennesker. Men også ferdigheter som det å lære å sykkel, finne fram I bærskogen, bruk kart og gjør seg kjent når du kommer til en ny by der du aldri har vært før. Kunnskapen som vi nå har om de nervecellene og de områdene I hjernen som styrer stedsansen, fra forskningen rundt de norske psykologene og hjerneforskerne May-Britt og Edvard Moser. Men når Viola ble en voksen, så har hun en hjerne som 1300 gram, like stor som den her. Den består av 14 milliarder nerveceller, fint organisert, I flere lag og I definerte områder.
forholde seg til hele hjernen og til resten av kroppen. Og det forbindelsestrådene mellom de ulike hjerneområdene som har bidratt mest til veksten. Fremre del av hjernen kalles frontallappene. Vi har en høyre og en venstre. Og den opptar 30% av hele hjernebarken. Det herifra tenkningen vår organiseres. Handlinger kan planlegges, settes I gang og stoppes. Frontallappene de som sist modnes, og ikke alt helt på plass for I ung voksen alder. Hos oss damene, hos noen år senere for de fleste menn. Du har kanskje hørt om ungdomshjernen. Og her kreves det både opprydding og storrengjøring. Og mye av det skjer faktisk I frontallappene. En del av nervecellene og forbindelsestrådene som vært dannet, og som vi ikke lenger har bruk for, skal nå kasseres. Og I denne tida kan man se at de både mer impulsive og styres mer av følelser enn det vi gjør senere I voksentid. Men det unike med frontallappene, det hvordan de, når de fungerer I en moden, frisk hjerne, bidrar til våre målrette handlinger. De oss I stand til å planlegge fremover I tid, sette I gang de rette handlingene, og velge bort og stopp når risikovurderingen sier at det rett. Når vi tror at det magefølelsen vi bruker når vi gjør valg og tar beslutninger, så det faktisk frontallappene, deres evne til å involvere hele hjernen, som har gitt oss svaret. Og frontallappene jobber på høygir og gir oss evnen til å handle presist og rett, selv når vi ikke har erfaringer, når vi ikke har vært I lignende situasjoner tidligere, eller når betingelsene rundt oss plutselig endres. Et litt dramatisk eksempel på hva mennene frontallappene ble utsatt for, og krevde deres evne til å lede an og løse stor utfordring I en helt ny situasjon, var tsunamien I Sør-Øst-Asia I 2004. Se for deg at du befinner deg på en strand og på en øy langt ute I havet. Du bor I en hytte på stranden, og så oppdager du at havet I ferd med å trekke seg utover. Vannet blir borte. For så etter noen minutter å komme tilbake, men da som en hvit vegg. Denne situasjonen krever at frontallappene våkner. Fra å bare skulle bidra til å opprettholde denne vanlige ferierutinen med kaffe, solkrem og en god bok, så må den oppdage at det noe som skjer som krever dens tilstedeværelse og aktivitet. Frontallappene kobler på de andre områdene. Dype hjernestrukturer som hippocampus, der minnene våre lagret, aktiveres. Høyre og venstre hjernehalvdel settes I jobb. Det sendes masse synsimpulser til de bakre delene av hjernen vår. Og det arbeides med å se, forstå og skape mening I det som skjer. Og det viktigste, raskt å kunne avgjøre og sette I gang den rette handlingen. I forskningslabben bruker vi modeller og skaper situasjoner der vi kan se og studere hjernen når den jobber. De neuropsykologiske metodene tillater oss å undersøke om personen løser oppgaven rett. Med noe teknisk bistand. Hold konsentrasjon tilstrekkelig lenge, og om nervecellene I de bestemte områdene
fyre når de skal. Ved hjelp av elektroder som festet på en sånn hette, registreres den elektriske aktiviteten I de øverste lagene I hjernen. Når den koblet til en datamaskin, så gir den oss muligheten gjennom avanserte analyser å lese av på en skjerm hva som skjer I hjernen akkurat når hendelsene oppstår. Skal se fast. Økt kunnskap om hvordan hjernen jobber kan for pasienten bety rett diagnose tidligere. En mer individuell tilrettelagt behandling, og kanskje viktigst en større forståelse av hvem vi og hvordan vi fungerer. Vår forskning har hatt et hovedfokus på å øke kunnskapen om pasienter som har konsentrasjonsvansker, vansker med aktivitetsregulering og impulsivitet. Kalt ADHD. Hvordan hjernen deres greier å kontrollere fokus og konsentrasjon. Og I en studie gjennomført med neuropsykologisk avdeling undersøkte vi blant annet om voksne med ADHD skiller seg fra friske kontrollpersoner når de skal jobbe over tid. Det vi fant, det var at selv om de løste oppgaven rett, møste de viktige informasjonen som ble presentert for dem, og hadde større utfordringer når betingelsene I situasjonen ble endret. Og vi så også at færre nerveceller var våken og aktiv på tidspunkt hvor pasienten var blitt bedt om å ha fokus og var klar til å utføre en handling. Vi fant også at det var en sammenheng mellom de feilene de gjorde, hvordan nervecellene fyrte, og de vanskene de opplevde å ha I livene sine. Jo større vansker med det som frontallappen har ansvaret for, de målrette gjøremålene, I gangsetting av hverdagsaktivitetene, jo større sjanse var det for at de gjorde feil, og at færre av nervecellene våkna og fyrte under deler av oppgaven. En dame med ADHD fortalte oss. Hun strevde veldig på jobb. Hun måtte bruke mye av fritiden sin på å få gjort ferdig arbeidsoppgavene. Og hun var leder med ansvar for regnskap og budsjett, hadde personalansvar og var ansvarlig for den daglige driften. For hun så var det å bli stadig avbrytt I arbeidsoppgavene den store utfordringen. Når andre lett kan jonglere mellom arbeidsoppgavene og skifte fokus, ble det et stort hinder for henne. Hun brukte opp til 20 minutter hver gang noen hadde vært innom kontoret, for hun igjen hadde fokus. Det å stadig måtte jobbe seg tilbake til oppgavene var veldig krevende for hennes hjerne, og hun opplevde en slitenhet som hun ikke selv forstod. Forståelse av det som kan bli vanskelig, og enkle grep som kan gjøres for tilrettelegging, kan være det som gjør at man kommer rundt utfordringene. Og forskningen til nå har vist at når tilrettelegging skjer, I tillegg til små doser medisin, kan det gi viktig hjelp for å få en bedre funksjon på flere livsområder. Vi lærte at det å ta I bruk moderne teknologi tillater oss å kikke inn og studere hjernen I et svært nøyaktig tidsvindu, akkurat når hendelsene skjer, kan gi en unik informasjon som bidrar til å øke vår kunnskap om hjernens funksjon. Men vi nok likevel I starten på å få en forståelse av hjernen, og ikke minst hva som skjer når den skades, rammes av sykdom, og når den ikke utvikler seg når den skal. I de neste årene vil vi blant annet gjennom forskning øke kunnskapen om hjernens muligheter til utvikling og til endring, og til reparasjon etter skade og sykdom.
Og vi som jobber I neuropsykologisk avdeling, vi vil delta I denne forskningen. Helgelandssykehuset setter seg som mål å ha en plass I det norske og det internasjonale hjerneforskningssamarbeidet. Vi har tro på at vi skal frem. Takk for ditt fokus og din konsentrasjon.